Ja, da var sykkelturen over for i dag. Og da ble det Denne sykkelturen ble da på 31 kilometer. Og en god trimtur. Det gikk litt sakte på slutten, for jeg begynte å bli veldig sliten. Men det var godt å komme seg ut igjen og sykle. Håper dere likte filmen jeg laget, og at dere vil følge meg videre. Så abonner gjerne på min kanal. Ha det bra, så ses vi nok snart igjen. Ha det bra.